God dag, alle sammen. Da fortsatte vi kapittel 6, og det jeg kommer til å gjøre nå, det er å oppsummere litt det som Bård Inge gjorde forrige uke. Estimering, og det som er nå, er det at estimering. Og konfidensintervall. Det jeg kommer til å gjøre nå, det er å gjøre litt oppsummering av det Bård Inge sa. Og derfor så kan det faktisk være en fordel nå at dere skriver det jeg skriver nå på et eget ark. Vi kommer til å presentere det som står i kompendiet, men litt mer oversikt. Og jeg har skrevet litt på noen ark her selv, så dere kan gjerne ta det som et ark ved siden av, slik at vi... for jeg tror ikke det er plass nok i kompendiet, for her, nå er det litt mer enn bare stikkord her og der. Så da ser vi litt på motivasjonen her, og da ser vi at vi har to forskjellige variabler her. La oss se på det. Vi har to forskjellige variabler. Sånn, så har vi her to variabler. Det ene, det er xi, som har samme fordeling som x, som da er Bernoulli fordelt. En sannsynlighet p, og det her er lik da frisk. Ikke frisk. Så vi hadde en variabel x som vi så på, og den sier om en pasient er frisk eller ikke frisk. Så da ser vi da at dette her ser vi da at det er en pasient da. Og vi tar ut et utvalg på 100 pasienter. Den er det så forsøksvariabelen og populasjonsvariabelen. Og her velger vi en tilfeldig pasient blant alle 15.000 i Norge som har den diagnosen. Og vi sier at den sannsynligheten som den stokastiske variabelen der er utstyrt med, er Bernoulli fordelt. Det betyr at du er enten frisk eller ikke frisk, og du har en suksessannsynlighet for at den der blir en ener, som vi definerer som frisk, og dette har en fiaskosannsynlighet, som da blir 1 minus b. Det var x-en. Frisk, ikke frisk. Og så hadde vi y, sånn som det her, og den var normalfordelt, med en viss forventning my, og en usikkerhet sigma, og dette er da lik effekten av medisin. Altså, det er tall mellom 0 og 1, dette her. For eksempel da, at det er 0,92. Det betyr at da har det 0,92% effekt da på den personen. Den personen ble 92% frisk. Så det ser du at her, y-en her, kan ha alle mulige verdier. Det kan ha alle mulige verdier mellom 0 og 1. Så for eksempel at hvis den har vi da blitt 0,98, så er det 98% frisk, altså da er praksis nesten helt frisk. Her kan du også ha tall 0,13, da er det bare 13% frisk, og da hadde det ikke så stor effekt på det. Så det er et tall mellom 0 og 1, mens her er det bare 1 og 0. Dette er en diskret, altså tellbar, sannsynlighetsfordeling. Det betyr at i dette tilfellet så er det bare to verdier, 0 og 1. Den her er andre derimot, den er kontinuerlig. Og så har vi tre ukjente. Jo, men vi kjenner ikke suksessansynligheten. Vi vet at det finnes en sånn virkelig, den faktiske suksessansynligheten for å bli frisk, men den kjenner vi ikke. Så P-en er ukjent. Hva andre størrelser, og hvilke størrelser her er det som er ukjent? Her ser vi at det er P-en som er ukjent.
i detta tillfälle för X:en, så är succéssannolikheten för att bli frisk som är okänt. Vi den ska prova att finna. Vad är som är okänt här när det gäller effekten av medicin? Vad är okänt här? My och sigma, ja, det är alltså förväntningar eller variation, som du säger, standardavviket, så som du säger, helt rätt. Så my och sigma. Och lägg märke till en ting, my och sigma, den hör till y, medan den här hör till x. Är ni? Så de är ju känt. Och det här, folkens, det här är bara tal. Alltså, x skriver det sån. Och det här är då tal. Så som det här. Så dessa karan. Ett tal. Estimatorer. Ja, siden disse her ukjent, så må vi prøve å estimere disse tre karene her. Det en, altså størrelsene, tilhører x-en, frisk, ikke frisk, men så to andre størrelsene, forventning og standardavvike, tilhører y-variabel. Vi må prøve å estimere disse tre karene her, og da har vi estimatorer. Da har vi det vi kaller p-hat, my-hat, sigma-hat. Og det her med hatta, det et estimat, og det da stokastiske variabler. Så i det øyeblikket vi satt hatt på ting, da det noe helt annet, nemlig estimatorer. Se på dette her, folkens. Små bokstaver, og også greske bokstaver, my og sigma, det tall. Som regel så er de ukjente, de parametrene. Og det de parametrene som står inne i her nå. Det de parametrene som står inne i her, og dem er som regel ukjent. Så små bokstaver tall. Når vi hatte de små bokstavene, da får vi noe helt annet. Da får vi ikke tall. Så hatten av størrelsene, det stokastiske variabler. Såkalte estimatorer, som vi skal prøve å bruke for å til slutt estimere seg karene her, så må vi gå via det å lage stokastiske variabler av dem og lage estimatorer. Og da har vi her mulige estimatorer. Mulige, eller forslag til, kan vi skrive, forslag til estimatorer. Forslag til estimatorer. Ok. Forslag til den karen der, p-hat, lik det vi kaller store x-bar, som er gjennomsnittet. Vi husker at det var 88 pasienter av 100 som ble frisk. Og det jo bare det her, altså 1 over n, kan vi summe i fra 1 til n, av store x-i. Legg merke til at det er store x her.
Husk notasjonen, folkens. Vi bare kladder nede på siden her, som dere ikke trenger å skrive opp. Dere trenger ikke å skrive opp det her, men store X-a var spørsmål. Men den X-en du har skrevet under T der. Ja. Nei, på T-utlandet. Ja. Ja, det er enig. Det burde vært sånn. Ja, absolutt. Bra. Det skal være liten den her da. Ja, den er liten, og den er liten. Ja. Så det skal være en liten bra poeng. Riktig. Ja, altså, det er så vanskelig å si en stor X og en stor Y. Eller, la oss ta Y da, for det er enklere. For at du sier at den er en liten Y, liten X, og da er stor X. Det er så vanskelig å skille mellom stor og liten X da. Det er enklere med Y for at stor Y er det her, og liten Y er dette. Right? Så, men det som poenget er at stor X, det er stokkvar. Mens liten x, hva er det for noe? Faktisk verdi, eller bare tall. Og som en Boringe kalte det, en som husker hva en Boringe kalte det, jeg så gjennom videoene, jeg satt i Göteborg på hotellrom og så gjennom videoene, så jeg var sur. Hva en Boringe kalte det? Realisering. Bra. Realisering. Det var bare en digresjon da. Og derfor så sier de at det her er små bokstaver, og et tall. Men når de hotter dem, så er det estimatorer, altså stokastiske variabler. Så den stokastiske variabelen der, det er som et forslag da, er å si at den er x-bar, som er altså gjennomsnittet, og det store x-et her. En som husker hvor mange pasienter av 100 som ble frisk? Det er tallet på jakt etter nå. Av 100 pasienter, en som husker hvor mange som ble frisk? Ja. 88, ja. Så gjennomsnittet, regner vi ut da, 88 delt på 100, det er 0,88. Men det her er forslag til estimatoren. Så ser jeg også på øvingen her, skal jeg ta frem den. Sånn. Og så ser vi her at vi har y, nei, nå tar vi feil her. Og så ser vi her at my hatt, det forslaget her nå, det er bare gjennomsnittet, for mye av det er jo forventninger, så da tar vi bare gjennomsnittet, det er et forslag til estimator, og det er 1 over n, og så er det sigma 1 over n sånn, og så er det y sånn. Så siden den der hattinga er stokastisk variabel, så må det også være store bokstaver som er store stokastisk variabel. Stokastisk på venstre, stokastisk på høyre. Ja, den x-paren er større egentlig, den er stor x. Ja, det er stor x det her. Det er meningen det. Det er bare vanskelig å... Det er ikke sånn forvirring. Ja, det er det. For det at en stor x er stor x, og dette her er en liten x. Altså, du ser, det er ikke så enkelt da. Men det er enklere med y da, for da har du y sånn. Og så har du y sånn, der er det enklere. Ja, så jeg har et lite dilemma på x-en da, jeg erkjenner det. Og så tar vi da sigma hatt kvadrat. Et forslag til det er sy kvadrat, som var 1 over n minus 1, summe fra 1 til n av yi minus y bar kvadrat. Dette er det samme som vi skal nå gjøre i øving 6. Dere ser her at dette her er altså og hva tilsvarende som vi skal gjøre i øving 6. Da ser vi at på my bar, det er den, og så sigma hatt i andre, det forslaget da, er denne. Så forslag til estimatorer for den første ukjente p er gjennomsnitt av x. Forslaget til estimatorer for my hatt er gjennomsnittet av y, og forslag til estimatorer for usikkerheten sigma kvadrat til sigma hatt kvadrat er sigma y som vi gitt ved denne. Forslag. Grunnen til at disse her er gode forslag, er at disse her er det vi kaller forventningsrett. Det betyr at de i det lange løpet gir faktisk det rette svaret om vi hadde tatt
uendelig mange pasienter og sjekka, så har vi fått til sjuende og siste rette svaret. For hvis vi hadde konstruert oss og fått forslag til estimatorer som sånn at hvis vi hadde faktisk tatt uendelig mange pasienter, tatt hele verden, og sjekket samtlige pasienter, kanskje mange millioner, og da likevel har fått feil svar, da noe galt med den her. Og det derfor vi i øvinga, første her nå, oppgave 1A, viser at Lambda har tallet eller noe annet, forventningsrest estimator for Lambda. Og det her var det vi fant ut da, var forventningsretten her. La oss bare vise hvordan vi gjorde det. Oi, sant. Der gjorde vi det på en linje. Så så vi at den der forventningsrett. Siden forventninga til p-hat. Og husk på det. Vi kan ta forventning til en stokastisk variabel. Det er stokastiske variabler vi tar forventning til. Og derfor så gir det mening å snakke om forventninga til p-hat. Men forventninga til p-hat, det er samme som x-bar. Og så regner vi ut det på en linje, sånn som i kompendiet. Det er ikke enkelt å gjøre på tavla. Og så får vi p. Se hva vi gjorde her. Forventninga av forslaget til estimator gir prikk, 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 en linje regning, den sanne p-en. For p uten noe som helst hatt, liten p uten noe som helst, den naken liten p, det er den virkelig sanne, men ukjente p-en. Men vi har konstruert oss en forslag til estimator som skal estimere den sanne sannsynligheten p. Og den har den egenskapen at forventningen til den p-hatten som en stokastisk variabel forventes å være den sanne p-en dersom vi gjør fryktelig mange målinger. Og da er det i alle fall i prinsippet rett. Og det samme med disse her, at vi kan også da si at denne forventningen av my-hat på akkurat samme vis, så finner jeg at den faktisk bare my. Som den sanne. For du ser at det forskjell på hatt og uten hatt. Det der en stokastisk variabel. Men forventningen til en stokastisk variabel et tall. Jeg skal skrive opp ganske snart en gang til. Og så til slutt, e av sigma i andre hatt er lik prikk, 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 prikk. Det får du da her nå, så vi kaller bare sigma i andre her nå. Etter regning tilsvarende måte. En liten kommentar. Se på ta. Det var bare en liten kommentar. Forventning av en stokastisk variabel. Det er et tall. Du kan ikke si at en stokastisk variabel er lik et tall. For da har du tall på ene siden og stokastisk variabel på den andre. Du kan si at det ene er en mulig realisering av det, kanskje, så det var ikke helt kanskje, riktig. Det finnes på en måte en litt unntak til det, da, i den forstand at du kan si at en stokastisk variabel har en spesifikk verdi. Men poenget her er da at du tar forventninger av hva for noe? Jo, du tar forventninger av en stokastisk variabel. Så når du gjør det, forventninger av en stokastisk variabel, hva får du da? Jo, et tall. Så selv om det her en stokastisk variabel, så forventningen av en stokastisk variabel et tall. Så den her et tall. En stokastisk variabel ikke et tall. Overhovedet ikke. En stokastisk variabel ikke et tall. Men av en stokastisk variabel et tall.
Vi tar en minipause fra nå.